Filma mesmo. Ó. Ai, que escalo! Vai, Unas! Den Soffen da. Kennst du das immer? Ja. Masse Lied. Masse Bandschab. Oh, guitar!
Thomas Healy! Thomas, go! Thomas, go! Go, Simon, a phone in Nova York! Go, go! Hæ? Det er en af slags køb, er det ikke det? Jo, Adidas køb. Ja, noget der skal være noget sånt, så kan kalde sig det. Ja.
Du, Ybe! Okay, I should start. Okay, I'll start.
Tää. Thomas, follow up.
Kämpfe bra!
tidlig mot seg da, da kan du tidlig, for Aksel som er alene. Axel, kom! Bra det gutta, det er bra! Kom igjen, ta den igjen! Gå Jonas, gå, gå Jonas! Ja, greit! Ja, slik litt, men stiv i låret! Bra Jonas! Opp, gå, gå! Hei! Hei! Nei, greit det, Levi. Han ser ikke det. Kom igjen.
Nei, kom igjen gutta! Kom igjen! Bra jobba det! Bra det! Jonas, følg med Jonas! Følg med Jonas! Jonas, det er kjempebra. Det er rett plass å slå han der. Tidlig der. Gutta, bra presset Sebastian! Vi må bare ha den i andre omgang også. Vi må bare ha den hele kampen. Det er 26 minutter. Bare rop der, Vegard! Bare rop der! Nei.
Ikke homma, Sebastian! Ikke homma! Kom igjen, Axel! Kom igjen! Ja, nå går det så lang tid at vi kommer i trøbbel igjen. Tid er ute. Kom opp her, Thomas! Vegard! Ikke gjør det! Ja? Axel, kom ned på rett siden nå hvis ballen kommer ut igjen, Axel. Kom igjen! Hva er det som står i mål? Axel! Axel! Sånn som denne situasjonen her igjen. Ikke gjør på så små marginer. Ta med deg ballen en gang. Ikke så mye heller i sånne rare greier. Ta med deg ballen. Sett fart på med ballen. Det er bare god utspill. Litt i gang inn over der nå, Axel. Inn, Axel! Axel! Ta inn der nå, inn i midten. Inn i midten, Axel. Ikke den veien. Inn der, ja. Thomas, bare ligg inne der, bare ligg inne der, drit i hånd. Thank you.
Kjør Basta! Kom igjen da, Tony! Før opp, før opp! Det er bra! Kjempebar! Du mister ballen, det er ikke en eller annen. Nei, men du må få bøyen din og så finne den. Bytte mye. Er det flydende bytte, vet du? Ja. Bytte på stopp i spill, eller er det? De gjorde ikke det de. De bare ropte til han at de bytte. Aksel, kom deg bredt! Aksel, helt ut! Helt ut nå! Helt ut, Aksel! Det er ikke helt ut! Aksel, helt bredt! Kom igjen!
keeper in here. Ganska kort. Platzieren, Gitter! Komm, platzieren! Axel! Axel, Ball liegt der! Ball liegt im Helm der! Thomas! Thomas!
Kom igjen, gutter! Kom igjen! En tid, Adrian! Jeg får jo slå over. Jeg sunger den på samme sted, men jeg klipper det. Nei! Ja! Det är bra! Gutta!
Bra. Yeah! Yeah!
Nå er jo feil klokka på denne her da. Gutter 15, ikke det 15? 40. Ja, det er 15. Jeg spilte 40 i sted. Mener jeg. Hallo, så er det 8 gutter! Hei! Flytt dere opp ned! Opp! Bauer! Ruben, ikke gå! Gå inn ned i banen! Inn ned i banen! Simon! Ikke la han få tak på den ballen! Ligg en føran og en bager! Erik, gå på siden! Du spilte i 30 da. Du spilte i 30. Er det 35 eller 40? Ja, det er 40, ja. På ball. Hallo.
bra på ball. Ja, men han blåser bra på grund av skadet. Hej Ronny! Det flyr grej. Nej, bara vänta och kör tills det ser. Sol och bra på banan. Du legger deg bak og klem oppå her. Det er ikke Jonas som ikke stopper. Det er Jonas som ikke stopper. Ta legg deg ned, så klem du på. Adrian! Det er 4-4-2 nå, sant? Jo! Jo! Nei, jeg vil heller ha noe. Fem minutter igjen. Jonas! Du er midt... Jonas er midtstopper, Adrian, hæ? Nei, det er vår. Sebastian, kom an, putt deg frem her. Enda lenger frem, lenger frem. Hiv på Sebastian, Simon. Kom igjen! Fire mann i mur! Aksel ned der! Aksel ned og hjelp der! Finn en mann inni der! Bytte! Nydelig! Vi er 38 nå. 38. Eskil Ulan. Eskil Ulan. Han er direkte opp mot Albi. Så legger de litt her, vet du. Så legger de sikkert litt her. Det var ikke så mye, ja.
Ikke noe butter her. Nei, men det har jo vært litt skade. Flytt deg frem, Aksel! Ja! Ja, gutter! Yes! Det er tøft, det. Det er ball. Det er tøft. Denne her får ikke nasa. Hva kjøller det her hele tiden? Ja, du stekker den opp i nesen, og så blæser du. Kom igjen da! Hvor var du, gutter? Så tenner du på en lighter, så sier jeg jo. Ja, da brenner du deg kanalen. Tenner du på en lighter på hele tiden. Da bare brenner den våre. Ti er det. Ja. Håper du filmen har tatt noe? Nei, jeg tror det. Det er ikke den beste vinkel her jeg står, vet du. Nei, det var en feil. Bra, gutta! Bra forsøk! Bra det, gutta! Bra det! Kom igjen! Avei! Kom igjen, gutter! Fire mann i mur! Kom igjen! Kom igjen! Fire mann i mur! Levi, Aksel, bare jobber ned! Bare jobber ned! Aksel, bare gå hen, du! Der kan få litt vondt i nasen. Kom dere inn på bagerst til dem, marker! Mudde må dit. Sebastian! Litt den veien! Yes! Nei, det er jo peep åpent her. Ja, nå er jo tida her. Dommer! Dommer! Er det lenge igjen? Ja. Adrian! Slå ned til det hjørneflagget der! Adrian, ta av sparket! Slå han ned til hjørneflagget der! Han er jo ikke nok til det. Han er jo da. Ja! Bra, gutter! Bra jobba! Takk for kampen. Lykke til videre. Vær så god. Takk!